Så la oss si at vi har en funksjon med delt funksjonsuttrykk. Og det vi mener med det, det er for eksempel følgende. Vi kan ha en funksjon som er definert som x i andre, dersom x er mindre enn 2. Og den er definert som x pluss 2, dersom x er større enn eller lik 2. Så det vi kan betrakte er for eksempel hvis vi er ute etter f av 0, så må vi si at okay, 0 det er jo mindre enn 2, så vi må betrakte denne funksjonen. Så det blir 0 i andre som er lik 0. Mens hvis vi er ute etter for eksempel f av 6, så vet vi at 6 er større enn 2. Så da må vi ta denne som er sann. Denne blir da usann. Denne er sann, og da må vi betrakte denne funksjonen her. Så da blir det 6 pluss 2 som er lik 8. Mens hvis vi er ute etter f av 2, så må vi si ok, x er lik 2. Hvilken en av disse er det som oppfyller det? Det må jo da være denne, for her snakker vi om større enn eller lik. Så da er det snakk om 2 pluss 2 som er lik 4. Så det er jo måten man betrakter funksjoner med delt funksjonsuttrykk på. Og vi kan jo også hente opp GeoGebra og tegne den funksjonen her. Så f av x er lik, og så lager vi en if-setning. Så dersom x er mindre enn 2, så skal funksjonen være x i andre, og ellers skal den være x pluss 2. Så da vil den se sånn her ut. Så da har vi en funksjon som er definert som x i andre, dersom x er mindre enn 2. Og dersom x ikke er mindre enn 2, så er den definert som x pluss 2. Så den vil se sånn her. Her er jo funksjonen til x i andre. Og her kommer vi opp til x-verdien 2. Og da fortsetter den som linja x pluss 2 i stedet. Så det vi er ute etter, vi ser at den funksjonen her er kontinuerlig. Du kan tegne den grafen her uten å løfte penna. Og den er kontinuerlig fordi at grenseverdien, der vi går mot 2 fra høyre side, ser vi går mot 4. Og grenseverdien, der vi går mot 2 fra venstre side, også er lik 4. Så den her er kontinuerlig. Men er den deriverbar? Så for at en funksjon skal være deriverbar i et punkt, så f av x er deriverbar for x er lik a, dersom. Så den første er at f av x må være kontinuerlig i det punktet. Og den andre, det andre kriteriet, det er at grenseverdien der vi går mot a, der x går mot a for f derivert av x, må være lik grenseverdien der x går mot a for, fra venstre for f derivert av x. Så la meg bare skrive opp det, for det var kanskje ikke den beste forklaringen. Så grenseverdien der x går mot a fra positiv side, for den deriverte må være lik grenseverdien der x går mot a fra venstre side av f-derivert av x. Så hva er f-derivert av x her? F-derivert av x, her kan vi faktisk bare derivere hver funksjon for seg. Så den deriverte av x i andre er jo 2x, og den gjelder dersom x er mindre enn 2. Og x pluss 2 derivert, det er bare 1, og det er for x-verdier som er større enn eller lik 2. Så her har vi f derivert av x. Den blir også et delt funksjonsuttrykk. Så det vi kan gjøre er å se om dette kriteriet stemmer for x er lik 2, eller sorry, der x går mot 2. Så vi er ute etter å sjekke om, kan kanskje gjøre det bare på siden her, vi er ute etter å sjekke om grenseverdien, der x går mot 2 fra venstre av f derivert av x, er lik grenseverdien der x går mot 2 fra høyre av f derivert av x. Så vi kan sjekke den siden her først. Det er da grenseverdien der x går mot 2 fra venstre,
av, og det her er fra venstre, da blir det når vi er mindre enn 2, så fra 2x. Så her kan vi jo sette inn 2 direkte, så vi får 2 ganger 2, som er 4. Så det var da den her. Og så kan vi jo ta høyde for den her. Grenseverdien der x går mot 2 fra høyre av f derivert av x. Det blir da grenseverdien der x går mot 2 fra høyre av 1. Og siden det her ikke har noe med x å gjøre, så vil det her bare bli lik 1 uansett. Og vi er sikkert ganske klare over at 4 ikke er lik 1. Og det vil si at det her kriteriet ikke er oppfylt. Og det betyr at funksjonen er ikke deriverbar i punktet x er lik 2. Så f av x ikke deriverbar i x er lik 2. Og det er som regel det grensetilfellet x er lik kosinverdi, det som står her, man sjekker når man tester deriverbarhet. Og det kan vi jo kanskje også se på den skissa her, der vi ser at når vi går langs den delen der x er mindre enn 2, så ser vi at stigningstallet er ganske høyt her. Hvis den er fortsatt, så hadde den vært veldig bratt her. Mens når vi kommer nedover her og fortsetter med det samme stigningstallet, så ville den ha vært litt mindre bratt. Så her er den veldig bratt, og her er den ikke så bratt. Så vi ser at stigningstallet faktisk er to forskjellige ting i akkurat det punktet her. Og siden den deriverte i et punkt er nettopp stigningstallet i et punkt, så har vi jo to forskjellige deriverte i akkurat det punktet, og da sier vi at funksjonen ikke er deriverbar. I hvert fall ikke i akkurat det punktet.